Tenker mora på den tida her, er det allerede snart i vinden. Ja. Når flyr du fra Gardermoen? Ja! Thea, wie geht's denn mit dem Skifahren? Gut. Ja? Upsala. Opp igjen. Thea begynner å klare å reise seg selv, nemlig. Hva så? Ja, kan du vise pappa at du klarer å reise seg selv? Jeg skal lage seg egen løype, pappa, vet du det? Aha. Ja, da må du lage en egen, bare trakke snøen frem og tilbake noen ganger, så kan du lage en løype tilbake. Ja. Du gæst jetzt da her rundt her om, Tobias. Hæ? Ja.